Hei og velkommen til Learn. 1500 læringshistorier fra de beste fremtidstenkerne og skaperne. På learn.tech kan du lytte, se eller lese alt innhold gratis, men registrer deg for å få tilgang til personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer. Hei og velkommen til denne kunnskapsserien som Learn lager sammen med konsulentselskapet Bouvet. Gjennom fem samtaler skal vi utforske noen av deres mest spennende prosjekter og kundehistorier innen teknologi, ledelse og etter hvert kanskje litt bærekraft også. Med meg i dag har jeg Øyvind Heggeland, som er konsulent ved Bouvet. Og Øyvind, nå skal du få lov til å fortelle litt mer detaljer om deg selv. Vi vil gjerne vite hvem er du profesjonelt, og kanskje litt grann også, hvem er du privat? Ja, mitt navn Øyvind Heggeland. Jeg startet i Bouvet her for 3 år siden, i 2019, og begynte rett inn i en avdeling som heter Spekter, hvor vi da også holder på med da IoT. Og det er jo litt det jeg har hatt litt interesse med før jeg begynte her. Så jeg startet jo personlig, så startet jeg jo litt med smarthus. Og det er litt av der jeg holdt på med før jeg begynte på Bouvet, som gjorde at jeg fikk jobb da her. Gleder meg til å lære om smarthus som funker, for jeg har startet, men aldri kommet i mål. Ja, det er jo det. Og det er jo akkurat når man har litt sånn større interesse sånn som meg, så har man en tendens til å fikle kanskje mer med smarthuset enn man bør. Og da ender man opp med et par andre problemer da, enn man kanskje hadde gjort da man gått og kjøpt IKEA sin Smart Hub, for eksempel. Det er ikke så avansert, men også mye lettere for vanlige brukere. Da. Det er jo sånn det er. Veldig bra. Du, hvor er du basert forresten? Jeg er i Stavanger. Mm. Så jeg bor jo da i Sandnes, og tar da kollektivt til og fra jobb, som er veldig, veldig kjekt. Ja. Og hvis dine kollegaer møter deg nå i en sosial setting, har du en eller annen eksentrisk hobby som de kan spørre deg om? Ja, du har jo litt da i forhold til smarthus, som er noe jeg interesserer meg om. Jeg er glad i mat. Gå ut og spise på litt sånn, ja, når det skjer litt interessante sånne arrangementer, eller du har sånn som så de Michelin-restaurantene her i området, så er det jo kjekt å gå og spise på de. Så det er noe jeg og kjæresten min går på da, så når vi har mulighet til det. Det er der pengene går. Pengene kommer fra smarte hus, og de går til Michelin-hus. Ja, det blir brukt på sånne ting. Det er veldig bra. Du, IoT, vi har brukt det begrepet som om alle visste hva det var, men hjelp oss å forstå hva står det for, og hva betyr det egentlig? Ja, si det. Det er jo det som er vanskelig da, i seg selv. Altså, IoT står jo for Internet of Things. Det handler jo litt om at vi er nå kommet i en situasjon hvor ting bør være på internett. Man ønsker å ha alt på nett for at de skal kunne kommunisere seg imellom. Og at du da kan utveksle og få tak i informasjon fra ting. Ofte når man snakker om IoT, så tenker man jo på sensorer. For eksempel temperatur eller fuktighet og den typen ting. Men det er jo egentlig litt av alt, for det handler jo om å ta data fra forskjellige enheter rundt omkring, samle det og bruke det på en måte som er fornuftig. I Bouvet så har vi jo prøvd å definere litt forskjellige nivå av IoT. Og de nivåene, vi prøvde jo å si nivå, men vi fant ut at det kanskje ikke helt ble riktig, fordi et nivå tilsier at du må ha det ene før det andre. Så da er det jo kanskje lag, man kan kalle det. Og for å bygge opp et IoT-system, så vil man jo ofte ha et sett med sensorer, er jo én ting. Det er ofte det man begynner med. Og så har man jo lyst til å samle den dataen en plass. Ofte nå så er det jo en eller annen sky oppe i Azure, Microsoft sin sky, Google sin. Det er jo en eller annen lagringsplass en plass. Og så har man jo lyst på sikt da, å bruke den data man har til å kunne se trender og analysere
vad som sker. Man vet ju för exempel att på vintern så är det kallare ute än på sommaren så man kan bruka det i referens till andra ting. Så har man ju lust att göra det smart igen att man kanske lust att börja förutse vad en så kommer till ske för exempel med temperaturen. Och så är det att systemet sista då laget vi snackar med självoptimalisering hvor systemet själv tar den datan den har och försöker att förbättra sin egen process då. Och du alltså och bruka IoT då det är ju man kan ju bruka det i för exempel för tomatproduktion för att analysera man kan följa med på vatten och fuktighet och den typen ting. Och man kan automatiskt vanna tomatplantan när jorden inte är fuktig nog för exempel. Så det är ju men så IoT är ju också väldigt mycket runt oss. Nästan allt vi tar och rör idag är ju IoT. Mobiltelefonen har ju många sensorer som kan brukas. Man har ju apper på telefonerna och där har man ju en god en där är ju Columbus sin samtids app som nå för exempel kan fortelle dig var bussen är i forhold til den holdeplassen du har valgt. Da ser du om du må springe til bussen fordi klokka nærmer seg bussavgangen, eller du faktisk kan ta det litt mer med ro fordi bussen forsinket av en eller annen grunn. Eller hvor lenge du skal stå der og fryse. Hvor lenge du skal stå og fryse. Og det som interessant i dag, som min kjæreste da la merke til, at nå kan du åpne samtidsappen, du kan trykke på en holdeplass, og da kan du trykke på stopp bussen. Da får rett og slett, det blir sendt da, sånn grovt sett uten å sjekke det, det blir da sendt en melding fra appen opp til en eller annen sky, som så sender en melding da til bussen, og trykker da på stopp-knappen, slik at bussjåføren vet at han skal stoppe på det busstoppet. Så kult! Det en veldig god, og hvis det mange, så kan også bussjåføren vite etter hvert når den brukes aktivt da, av flere, ja. Hvor mange som kanskje venter på ham på neste stasjon. Ja, for eksempel, du kunne da visst at det var 10 folk som har trykket på den der. Og på den måten så, du kan også sitte på bussen og trykke på samme stopp-knappen, så du slipper å rote etter den knappen som fysisk på bussen en plass. En annen funksjonalitet som også har kommet i appen nå, som tror jeg, veldig sånn, i teststadiet, det er det at du kan betale for billetten basert på når du gikk på og hvor langt du var på bussen. Mm. Sånn at når du går av bussen... Dynamisk prising, rett og slett. Dynamisk prising, ja. Det et fint ord. Fordi det rett og slett da en Bluetooth-beacon, altså en Bluetooth-enhet i bussen, som snakker med appen din. Så appen ser at du på denne bussen. Og da vet han, så lenge du i nærheten av bussen, at du på bussen da, rett og slett. Ja. Og på den måten så kanskje du betaler litt mindre, eller du betaler for den avstanden du har vært på bussen. Men Columbus da, igjen, kan bruke det til å analysere bruksmønstre til folk. Hvor går de på, hvor går de av, uten at det blir for personlig da. De står for eksempel ute og spør hver gang, spør folk. Du, det to begreper, eller et bilde og et begrep som jeg har lyst til å diskutere litt med deg. Det bildet jeg tenker på, det hvordan bilen har blitt. Ja. Og for cirka 10 år siden så hørte jeg på foredrag fra han som var sjefen i Scania, da, disse store svenske fine lastebiler. Og han sa at alle biler kommer til å være tre ting, elektriske, autonome og sammenkoblede. Og så tenkte jeg, ja, den tid, den sorg, da, eller den glede. Men det der vi ikke sant? Og det vi ikke har helt skjønt, at en bil har gått fra å være en effektiv, relativt automatisert, elektronisk maskineri, da, som en datainnsamlingsgreie med et godt batteri inne, og som snakker med andre biler, snakker med veien, snakker med bensinstasjoner, snakker med ladere, og denne her, hvor alt sammenkoblet, og det brukes i større og større grad til autonomi og
hänger sammen med energieffektivisering. Det gäller inte bara biler, det gäller hus och kanske etter hvert kropper också. Ja, det är ju det. Du brukar ju på något sätt bilen då i detta tillfälle som en insamling av all information som är och så går det upp i en tjänste upp i skyen hvor du då kan samla alla bilarna och så köra analys och det så heter maskinlæring då på all det datan du har för att för exempel förbättra bilen. I tilfelle så har du Tesla har jo gjort det i forhold til selvkjøringen sin, det de kaller full self-driving. Der har jo alle bilene vært med og bidratt til kameradata og sensordata, og så har de forbedret den da modellen og oppdatert den på bilene da trådløst via mobilnettet. Og det er det som har blitt i dag at jeg har en kompis som har kjøpt en av de nye kinesiske bilmerkene, Build Your Dream heter den. Och där är sån brukare av den bilen finner en eller annan fel och så skriver de det på Facebook-gruppa där. Och då tar förhandlaren och finner ut mer information, snackar med de i Kina och så kan det gå kanske en uke och så ringer de och så kan vi uppdatera bilen din. Så har du potentiellt fått bättre funktionalitet eller fixa upp i något. Ja. Som på en måte, det er sånn self-healing system. Self-healing, det er blitt nesten det. Ja, ikke sant? Hvor din bil hjelper alle de andre bilene også å bygge opp dette immunforsvaret sitt eller helsa si. Og de lærer sammen, og de trener seg opp sammen, og det er ganske fascinerende. Men dette her kommer til å gjelde husene også. Kan ikke du si 2-3 ord om disse smarthusene som du er så glad i? Ja. Hva er så smart med dem? Nei, det er jo det da. Hva man definerer som smart er jo litt avhengig av hva man selv mener er smart. Man kan jo, noen kan gå på IKEA og kjøpe en trepakke med lys som har en tilhørende fjernkontroll, og føle det smart. Mm. Når jeg holder på hjemme, så liker jeg jo at lyset går på når jeg kommer inn i et rom. Da har jeg for eksempel satt opp bevegelsesensorer som registrerer bevegelse. Det går da informasjon til en sentral som igjen forteller lyset at nå skal det gå på. Mm. Og så har du jo, og et smarthus består jo av veldig mange forskjellige sensorer der også. Du styrer jo lys, du styrer, nå for tida så er det jo veldig populært å styre strøm eller varme for å for eksempel holde seg under de forskjellige tariffnivåene man har, eller man vil ha under, passe på å ikke bruke for mye strøm. Mm. Noen har jo altså hjemme hos meg så styrer jeg varmepumpa ut fra strømprisen så det er da en logikk inni der så sjekker han henter ut strømprisen i dag og så analyserer han og finner ut beste tid for å varme opp huset basert på hvor lang tid det tar å varme opp og kjøle ned huset sånn at da finner han ut at for eksempel nå klokka 3 så ska han varma upp lite extra nå för att kunna inte måste varma så mycket senare idag för då är det för exempel hög strömpris. Och grund till att detta och förresten jag nog har sladdre två ting. Det ena är att jag har ett gammalt hus som jag prövade där göra lite smart och på 4 år sedan där var entreprenören och väldigt många leverantörer egentligen otroligt lite modne på detta här. Och de prövade att stoppa oss från både att bruka jordvärme och diverse andra lösningar och det var inte snack om sol på taket. Nej. Och men där har det skett mycket. Och så och jag angrer väldigt idag att inte vi har blivit tibbere då. Ja, för exempel, inte sant? Ja. Och det är ju det med husen och ha för exempel solcellspanel så kan ju du pröva att minimera ditt strömförbruk och du kan sälja den strömmen vidare och då må du ju ha teknologi och ting för att kunna göra den operationen och det är ju smart hus och IoT det också. Det är ju det. Och så tror jag att vi klarar inte helt att föreställa oss hur detta vill vara om 5 år för vi loa detta här jag tränger inte kylskåpet till att fortelle mig att jag bör köpa mer broccoli men hvis man lägger sammen på en litt annen farge på akkurat det kjøleskapet, vi går i en tid hvor offentlig sektor kommer til å gå konkurs hvis ikke de klarer å få oss til å bo hjemme lenger. Ikke sant? Ja. Så hjemmene våre kommer til å være også noen form for
eldrehjem, sykehjem, sykehus, kanskje til og med intensivavdeling etter hvert. Ja. Og da kan det bli plutselig veldig spennende hvis toalettet ditt kan gjøre en liten analyse av urinen din, eller at du kan ha en liten laboratorie på kjøkkenet som da snakker med de helsemyndighetene som forvalter dine helsedata og kan overvåke deg eller snakker med klokka di etter hvert, sånn at også våre helsemyndigheter og huset ditt skjønner det ikke bare Apple. Ikke sant? Ja, så det dette her, ja. Og det jo det, og nå det jo for eksempel sånn Apple sin smaklokke som har vært veldig fremme på å prøve å hjelpe deg i forhold til helse da, i forhold til sånn falldeteksjon og den typen ting. Men du har jo mulighet nå til å få sånn type teknologi hjemme som for eksempel detekterer når noen faller eller ligger for lenge på gulvet, enten via sensorer i gulvnivå da, enten i gulvet eller en slags sånn lasersensor som detekterer. Eller så har du jo kamera, kan jo trenes opp til veldig mye, men da har du det andre aspektet igjen som litt den kamerabildet da må jo en plass for å kunne analyseres. Ja, du kan gjøre mye lokalt, men hvis du skal trene opp systemet så må du på en eller annen måte nødvendigvis ta den dataen og dele videre, og da det jo GDPR og den typen ting. Det veldig interessant, for der har man spurt eldre folk, og det fire produkter man har lagt frem, og det nattkamera på soverommet, for det der problemen oppstår. Ja. Og så var det et medisinskap, og så var det et sånt kommunikasjonsløsningssystem, og så tror jeg kanskje det var en GPS, sånn i tilfelle du er dement og går ut og sånt. Ja. Og alle sa at de synes det bedre å ha dette og få lov til å bo hjemme og føle seg trygg enn å måtte bli plassert i et hjem. Ja, så jeg tror at, og der det mye bedre at de dataene går til våre myndigheter og det en gjeng som kjenner deg og som forvalter dette under noen demokratiske prinsipper, enn at dette ender opp da i Silicon Valley eller Kina, sånn som det gjør hvis vi ikke har de løsningene. Ja, det er jo det som kanskje litt av problemet i dag også. Det ikke loven, eller det kanskje ikke vilje å endre det man trenger for å få til det brukerne ønsker da. Og så har du jo med bruk av teknologi, så kan du jo kanskje minimere behoven menneskelig personell til å gå, altså hvis du har noen som alltid må gå rundt og sjekke hvert hus, bare i tilfelle noen har falt, eller den typen ting. Hvis du da kan ha teknologi som i hvert fall kan bistå, slik at du kanskje går mer direkte mot der det et problem først. For eksempel, så du slipper den, Men du, jeg har lyst til å spørre deg også om businessen i dette her. Denne tingenes internett, hvor tingene kan litt om seg selv, de er datasmarte, og så kan de snakke sammen, og så har de en felles bevissthet etter hvert også, ikke sant? Ja. Hvor er businessen? Er det konsulentoppdrag relatert til dette her? Ja, det er jo det. Det blir jo mer og mer. Det har jo utviklet seg en del de siste årene. Det har vært mer behov for den typen jobber. Da. Nå jo ofte fokuset på, når vi snakker om IoT i businessen, så går det veldig fort på sensorer. Du vil ha temperatur og fuktighet opp i en eller annen sky, og så vil du begynne å gjøre noe med den dataen. Det er ofte der vi kanskje i forhold til IoT da. Men det blir jo brukt, den Columbus sanntidsappen jo et veldig godt eksempel på hvor det er ikke sensordata direkte, men det er faktisk bussen sin lokasjon, og du kan se kapasitet på bussen, den typen ting. Det er jo der det kanskje blir mer og mer fremover, vil jeg si. Så transportsektoren, som du snakket om Columbus, du har også snakket om, eller vi har snakket kort i forhånd om sånne ting som bysyklen eller gjenvinningsbransjen. Kan ikke du si to ord om de eksemplene? Ja, for oss nå så er det jo bysyklen er jo veldig sånn, det er jo IoT, for du sitter med mobilen, du sier du vil ha en sykkel, og så blir det sendt et signal som gjør at det sykkelstativet låser opp da, den sykkelen du har fått tildelt. Og det er jo veldig kjekt nå når det fungerer. Og det gjør det jo stort sett. Det er jo, det som kanskje er mer problemet nå er jo faktisk at det ikke nødvendigvis er en sykkel ledig når du prøver å bruke det. Det er jo det som er problemet der da.
Men og IoT det jo rundt oss. Du har jo sparkesykkelen jo et veldig godt eksempel. Mest sannsynlig der så det egentlig mobilen din som kjernen i hele IoT-en. Det ikke nødvendigvis at sparkesykkelen har så veldig mye annet enn et batteri. Men det ofte mobilen din som mest sannsynlig forteller lokasjonen til sparkesykkelen. Så det ofte derfor det kanskje kan se litt rart ut. Du prøver å finne en sparkesykkel, og så lokasjonen helt forskjellig i forhold til det du trodde det var. Fordi siste registrerte lokasjon var i sentrum, mens nå var han plutselig langt utenfor, på grunn av noen har flyttet sparkesykkelen. Så det jo sånn type ting. Innenfor innovasjon. Bare et ord til om det eksempelet der. For det viser veldig godt for oss også hvor viktig infrastrukturmodenhet er her. Og ja. Blant annet det at vi alle sammen har en sånn i lomma, hva det gir av muligheter, særlig hvis det kan kobles til med en sikker digital ID, sånn som vi har i Norge gjennom BankID. Og det at vi har egentlig 5G-dekning etter hvert. Altså hvilke muligheter alt dette åpner. Jeg snakket med en av de som har vært med å bygge opp bysyklen i Oslo. Og da de bygget den sykkelen, så fantes det ikke mye av den teknologien. Blant annet disse her i softwareplattformene for å styre betaling og vise at du har returnert der du skulle og sånn. I dag så kan du laste det ned, og du kan bare plugge det inn, ikke sant? Sånn at ting modner så vanvittig fort. Ja, og så det jo veldig tilgjengelig. Det en app på en telefon, du må ikke gå av denne bestemte plassen. Du kan gjøre det på mobilen. Det det du ser med også billettsystemet, at det snart ingen stasjoner, altså fysiske billettautomater lenger, fordi du kan bare gjøre det på telefon. Og det jo godt og vondt, at for de eldre så det ikke alle som nødvendigvis har lyst til det. Men det jo sånn det har blitt. Men så har du en sånn, sparkesyklene jo veldig, i forhold til en bysykkel igjen, så det for mange lettere, fordi du kan plassere det litt mer hvor du ønsker, i forhold til en bysykkel hvor du helst skal plassere den i et stativ. Og der hadde jo, kunne du forbedre det ved at du kunne kanskje hatt en form for pant på det, fordi nå, jeg har ikke noe insentiv til å bruke bysykkelen her i Stavanger-området, fordi det passer ikke i forhold til hvor jeg bor. Da må jeg plassere sykkelen ved siden av der jeg bor, og da må jeg betale for eksempel 200 kroner i gebyr for å ha bare plassert den en plass. Mm. Og da det jo fort ikke så gunstig lenger akkurat det da. Nei. Men vi snakker jo om renovasjon, og da har du jo, det jo flere søppeldunker som står rundt omkring i både Sandnes og Stavanger og hele Norge og for den saks skyld, og de jo veldig IoT. De har solcellepanel på taket, de har en komprimator inni seg som passer på å komprimere da søpla, og så gir han beskjed til da renovasjonsetaten når den full, så kan de komme og hente den, eller tømme den da. Mm. Og samme gjelder jo de søppeldunkene som på en måte er gravd ned i bakken, og de jo har ofte sensorer som forteller nå de full. Mm. Så slipper de å tømme de eller sjekke de unødvendig da. Hvis de i tillegg da har en litt effektiv søppelbil og en god sånn traveling salesman-algoritme som kan optimalisere ruta, så det ganske mye både tid og kilometer og diesel innspart. Ja, og spesielt hvis det lange avstander, så slipper du å kjøre til en punkt fordi den ikke full. Du kan kanskje vente en uke fordi du ser at den halvfull, og du vet at basert på historikk så blir det ikke fullt, for eksempel. Jeg har lyst til å spørre deg litt grann om to ting egentlig. Det ene er dette med, jeg tenker litt sånn på personlig Internet of Things, quantified self, og så etter hvert kommer vi til å gå, ikke bare med klokker og sånne soveringer, men det er ganske mye elektronikk i kroppen, fordi det kommer til å gjøre oss tryggere, leve lenger. Forbedre oss på mange måter. Ja. Er det noen spennende etiske dilemmaer her? Er de koblet til data? Eller hva er din drøm da for dette rare dyret IoT 5 år, 10 år frem? Jeg føler jo kanskje det blir nok, altså jeg føler mer kamera og den typen gjenkjenning er kanskje bedre. Personlig for meg så er jeg ikke så glad i å putte
sensorer og ting, altså operere sånne ting inn i meg da. Det er jo mange som, eller mange er det ikke, men det er flere som har for eksempel operert en sånn NFC-chip inn i hånda, slik at de har programmert den til å fungere som bankkort, for eksempel. Og det er jo, det er nok, altså, det er noen sånne ting som vi kan fint kan gå da. Operere tingene i kroppen i forhold til sånn. Vi gjør det med pacemakers i dag. Det er jo, de er jo muligens på nett i også, men de er jo beskyttet på et annet nivå, forhåpentligvis da, enn at vi kan hacke oss inn på det. For det er jo det som er. Ting blir jo mer og mer på nett, og da er det jo sikkerheten rundt det som kanskje er mer problematisk enn det å få ting installert eller sånn. Men noe av det jeg hører deg da si, at du ser kanskje noen av de største mulighetene i, altså hvis vi tenker oss heller bruk av Internet of Things rettet mot transport, logistikk eller bygg, ikke sant? Så la oss si kontorbygg, så kunne man da sjekket hvilke rom som faktisk brukes, og dette er interessant både i forhold til utnyttelse, men også oppvarming og så videre, og da det å samle de data, som du sier, visualisere de data, analysere de og bruke de til videreutvikling, forutsigbarhet og så videre, dette kombinert med kunstig intelligens, det virker som det er dette som kanskje er retningen. Ja, for det, i dag så er det jo nesten ikke noe problem å samle dataen, eller vi har jo nok kraft til å gjøre det vi trenger. Vi må vite litt hva vil vi med den dataen, hva skal den dataen gi oss. Vi må jo passe på kvaliteten selvfølgelig, men så er det det å vite hva kan det brukes til. Jeg vet jo at det har vært et prosjekt her gjennom et annet firma hvor de har laget en sånn booking-app som blir brukt, og da bruker de temperatursensorer under hver pult, sammen med en temperatursensor i rommet. Så kan de ved hjelp av den sensoren i rommet og temperaturen under pulten se om det sitter noen der. Og da kan du for forhånd se hvilken plass som er ledig, og du kan eventuelt booke en plass som er ledig. Da. Og det er jo den typen ting at IoT-en kan gi oss mer nyttig informasjon. Columbus igjen har jo det med du kan se sånn cirka om det er fullt på bussen eller ikke. Du ser halvfullt eller sånn type ting, da er det jo mye lettere å kanskje velge og kanskje skal ta neste buss. Mm. Så det å få informasjon som gjør at du kan ta de valgene du trenger. Mm. Veldig spennende å snakke med deg. Jeg tenker at vi bør snakkes egentlig om kanskje et års tid, for dette her utvikler seg så utrolig fort at vi er litt sånn som Henry Ford beskrev sine kunder. Han sa, hadde jeg spurt mine kunder hva de ville ha, så ville de sagt raskere hester. Og jeg tror at ja. Vi har ikke helt fantasi enda til å innse hva Internet of Things kommer til å gjøre med våre liv og våre business. Men at det blir stort og at det blir snart, det er jeg rimelig sikker på. Ja, det er jo fortsatt en relativt ny fase. Vi er nok på vei opp der hvor vi begynner å se hva det kan brukes til, men det er fortsatt litt sånn uklart. Det er stort sett sensorer, temperaturer og det vi får i oppdrag om per i dag. Men det kan brukes til så veldig mye. Mm. Tusen takk for en veldig lærerik og hyggelig prat. Ja, takk for det. Takk for at du lærte med Learn. Husk at du må registrere deg på learn.tech. For å få personaliserte læringstider, sertifikater og mye mer.